Hallois! Velkommen til TESS-magasinet, hvor vi ser på spillnyheter, samt ser på hva som har skjedd i Telia eSports Series. Vi starter med nyhetene. Plague Inc., spillet hvor du vanligvis skal skape sykdommer og utslette alt liv på jorden, kommer nå med en utvidelse. Spillets formål blir her snudd på hodet, og du skal prøve å redde alt liv i stedet. Enn så lenge er utvidelsen gratis til de som allerede eier spillet, i hvert fall til covid-19 er under kontroll. Eier du en Nintendo Switch og har hatt problemer med kontrollene, altså Joy-Consa, da er du ikke alene. Hele 25 000 klager har blitt sendt inn i Europa, og det europeiske forbrukerrådet er på saken, og de vurderer faktisk å gå til sak mot Nintendo. Hele 88% av Switch-eiere har sagt at de har hatt Joy-Con-relaterte problemer allerede innen de første to årene. Sist, men ikke minst, må jeg få gi en rask shoutout til gutta i Level Up, som sist uke hadde daglige 12 timers livestreams 7 dager på rad. Etter sin exit fra VGTV for 5 år siden har spillentusiastene fortsatt å skape spillinnhold med støtte fra sine fans. Formålet med streamene var å øke antallet som støtter dem, og kun et par timer før slutten av 7 dagers streaminga nådde de $15,000 i månedlig støtte. Som igjen førte til at de kunne ansette enda en person på heltid, samt fortsette med å dele mer og bedre spillsaker. Gratulerer så mye. Må jo også påpeke at det er faktisk gutta i Level Up som har fått ansvaret for å klippe disse videoene, så jeg må være ekstra snill med dem, ellers så skjer dette. Over til League of Legends, og da altså Telia eSports Series. I første kamp var det Wizard mot Domino. Midlaneren til Domino så ut til å være i trøbbel, men kom seg bort på mesterlig vis. Og det som så ut til å bli en kjempestart for Wizard, endte i stedet for med 0-3 på scoreboardet. Domino utnyttet den gode starten og kontrollerte inn seieren ganske så greit. G-Trix og Burst Blood går faktisk til Domino selv om hjelpen kommer. Yds plukker opp G-Trix, også to kills til Domino. I toppoppgjøret mellom Bifrost og Noravind var det lenge jevnt. Og Neverlucky var involvert i det meste tidlig i gamet. Etter 19 minutter spilt startet Bifrost en teamfight som skulle vise seg å være skjebnesvanger for Noravind. Glitrende spilt av Bifrost, og etter dette var det så å si enveiskjørt til Bifrost da tok hjem seieren. To stykker, og da kan de re-engage, og Neverlucky får lov til å kline opp med 3 kills bak der. Så det er rett og slett Tide som er helt fantastisk på måten han beveger seg rundt på og bruker ultimaten sin. Kamp nummer 3, det var Domino mot Riddle Academy, og her var det rett og slett bare utklassing. Domino bare kjørte over Riddle, og jeg vet ikke, det er egentlig ikke en vits å vise noe fra kampen, så kan vi vise deg en kul hund da, for eksempel? Jeg vet ikke helt det. Vi går videre. I siste kamp så var det duket for Noravind mot Kaos. Kaos ledet kampen tidlig, men Chris, AD-carryen til Noravind, våknet gradvis mer og mer, og gikk til slutt full carry-mode. En 4K avsluttet matchen og sørget for at Noravind tok seieren. Tabellen, den ser nå slik ut. Takk for denne gang. Vi avslutter med antageligvis den beste memen som jeg har klart å lage til programmet her. Og jeg er så stolt over den her og gleder meg sånn til dere skal få se den nå. Så håper jeg at dere også gleder dere. Vi ses! Kjedelig. Vi må ha litt spennende. Fun detected. It's actually really hard.